hva god undervisning? Så hva god undervisning? Dere som ser på denne videoen her underviser jo i mange ulike fag, i mange ulike kontekster. Så spørsmålet om hva undervisning vil være ulikt. Men det jeg skal fortelle dere litt om nå, det et litteraturreview som heter How People Learn, som prøver å se på hva god undervisning på tvers av kontekster. Det denne litteraturreviewen kom frem til, det var 3 store områder. Den skulle være fokusert på studenten, altså den som skal lære. Fokus på innholdet, altså kunnskapssentrert, samtidig som den skulle være vurderingssentrert. Jeg skal komme tilbake til alle de 3 punktene videre. Og at læringsklimaet rundt aktivitetene skulle være bra. Så spørsmålet hvordan kan en legge til rette for god digital undervisning? Og jeg sa i sted at spørsmålet må egentlig være hvordan kan en legge til rette for god undervisning? Som vi snakket om tidligere, så det sånn at pedagogikken må drive hvordan vi bruker teknologi. Og så det sånn at ulike typer teknologier, programmer, hva vi jobber med, kan støtte ulike typer prosesser. Vi sier at teknologien har ulike affordances. De har muligheter, og de har begrensninger. For eksempel til aktivitet, til dialog, til å synliggjøre forståelse. Så dette jo spørsmål vi skal stille oss når vi vurderer teknologien. I hvilken grad kan vi jobbe studentsentrert, kunnskapssentrert og vurderingssentrert? Og hvilke rammer skal vi legge rundt aktiviteten? Når det gjelder teknologi, så kan det være et stort gap mellom de mulighetene som ligger i en teknologi, og de mulighetene vi klarer å identifisere. Det kan også være et gap mellom det vi har klart å identifisere, det hadde vært kult å gjøre, og det vi faktisk klarer å gjøre. Hvilke muligheter vi oppdager, identifiserer, også avhengig av vår undervisningsfilosofi. Og hvor mye pedagogikk og didaktikk vi kan, og hva som formålet med undervisningen. Det handler jo også om å kjenne faget sitt for å vite hvilke potensialer da ulike teknologier kan gi, eller ha. Men ikke bare nok med det. Du har jo med kollegaer og studenter, og deres digitale kompetanse vil jo også være avgjørende for hvordan du kan bruke teknologien for å støtte læringsaktiviteter. Så å identifisere og bruke teknologi til å støtte læring og undervisning ganske komplekst. Dette kommer ganske godt fram i denne modellen her, som heter TPAC. Den viser at digital kompetanse ganske et komplekst fenomen. Du ser det 3 deler her, og så det overlappende med konteksten rundt, sånn som vi snakket om i sted. Det pedagogisk kunnskap, og teknisk kunnskap, og kunnskap om faget. Til sammen så danner liksom det den digitale kompetansen din. Så alle delene viktige i å identifisere god bruk av digitale verktøy. Du må kunne verktøy, du må kunne pedagogikk, og du må kunne fag, og du må operere alltid i en kontekst.